Jeg blir så begeistret når vi får et anslag av en rettspolitisk debatt her i den lovgivende forsamling, hvor noen av oss fremfører det synspunkt at det er bedre med unødvendige lover det er bedre med nødvendige lover enn unødvendige lover. Så hvis vi kan unngå unødvendige lover, så unngår vi byråkrati. Og det er det vi har pekt på, at denne loven er ikke noe vinning annet enn å regulere et eierskap slik at det blir totalt udynamisk og hindrer lokale kommuner å treffe samarbeidsordninger med eventuelt private vannverk eller salom hvis de ønsker det. Nå låser Stortinget denne ordningen fast en gang for alle. Og da har jeg lyst til også, siden vi var litt inne på det rettspolitiske her, å minne om at Justis- og politidepartementet har utarbeidet faktisk et huskehefte for hvordan man skal være god lovgiver. Det er nok særlig utmyntet med tanke på de som sitter og lager forslagene for oss i departementene, men det kan være verdt også for oss å slå på side 13, hvor det står at valg av virkemiddel skal alltid bygge på en bevisst vurdering. En oppgave bør ikke forsøkes løst gjennom rettslig regulering uten at det på forhånd er vurdert om den ønskede effekten kan oppnås bedre eller enklere ved bruk av andre virkemidler. Det synes jeg er en betimelig påminning. Og hvis det er slik at, og det vil jeg også gjerne utfordre de resterende talere fra regjeringssiden, at de definerer noe sterkere hva er problemet? Hva er det man skal løse? Og så kan vi kanskje få en mer meningsfull diskusjon om løsningene i lys av en mer klar og presis problemdefinering. Hvis jeg da kan antyde, som en forlengelse av det jeg sa i mitt første innlegg, så er problemet at norsk vann ikke holder spesielt høyt nivå sammenlignet med andre land. Jeg har pekt på at det å være for opptatt av hvem som eier ledningsnettet, kan altså da hindre en dynamikk og lokale samarbeidsformer, og at staten alltid har muligheten til å gripe inn hvis det skulle danne seg sentrale eller lokale monopoler gjennom prisregulering, og fremfor alt at man også bør benytte anledningen til å stille kvalitetskrav, og at de kanskje blir slappere hvis man tror at organisasjoner som ikke driver etter fortjenesteformål også er snillere og leverer bedre kvalitet for en lavere pris. Det eneste jeg synes er fremskritt med denne loven, det er at man går over fra å kalle kloakkavgiften til å kalle den avløpsgebyr. Så vi vet alle at avløp er et litt penere ord for det samme, og at gebyr visst nok skal være hyggeligere å betale.